Jeg jobber som alkoholveileder på Helsehuset Stavanger. Der har vi et samtaletilbud vedrørende alkoholvaner, der vi reflekterer rundt litt for mye, litt for ofte. Jeg vil nå si litt om bevisstgjøringsprosesser knyttet til alkoholbruk, alkoholvaner og muligheter for endring av alkoholvaner. For mange er alkohol forbundet med kos og nydelse. Det kan for eksempel være knyttet til gode måltid, både hjemme og ute, i sosiale lag, på hytter, på ferie, feiringer og så videre. Mange opplever at de har et greit forhold til alkohol. Så skjer det kanskje noe. Det kan for eksempel være knyttet til overganger i livet, som sykemelding, arbeidsledighet, det å bli pensjonist, ensomhet, krise, tap. I de nye livssituasjonene, når vi er i omveltninger, møter nye utfordringer, og når vi har det ekstra tungt, så kan for noen alkoholen bli en slags trøst og en mestringsstrategi. Vi endrer alkoholvanene, øker alkoholmengden. Det kan også være sånn at du har hatt et greit forhold til alkohol, og så øker du gradvis alkoholmengden. Kanskje også hyppigheten, og etter hvert så tenker du, kanskje er ikke dette helt greit lenger. Du stender på et vippepunkt. At alkoholvanene påvirker hverdagen mer og mer, som for eksempel at det noen ganger er vanskelig å komme deg opp om morgenen og på jobb. Kanskje du får gjort lite, og det også er sånn at det påvirker deg rundt deg, familie og venner. For mange er det knyttet skam til opplevelsen av ikke mestre sitt alkoholbruk. Det kan oppleves tabubelagt å snakke om. Samtidig så kan det å få og ha utfordringer i forhold til sitt alkoholbruk og alkoholvaner gjelde hvem som helst i perioder. Det kan gjelde både deg og det kan gjelde meg. Jeg synes det er viktig at vi normaliserer det å snakke om alkoholvaner på lik linje med andre levevaner. Hva innebærer så et problematisk forhold til alkohol? Det finnes mange ulike definisjoner på det. Her velger jeg å bruke denne. Det som oppleves som et problem for deg selv, eller deg rundt deg. Det er ofte når det kjennes sånn at mange begynner å tenke. Det hadde nok vært bra for meg å gjøre noe med dette. Kanskje du er en av deg, eller du er pårørende til noen. Tenker du innimellom at det er litt for mye, litt for ofte for deg? Hvis du føler at alkoholbruken og dine alkoholvaner begynner å bli problematiske, så kan det være nyttig å gjøre opp litt status på hvordan du bruker alkoholen, og hva alkoholen betyr for deg. Ta gjerne fram penn og papir og skriv ned. Når, i hva slags sammenhenger drikker jeg alkohol? Hva gir alkoholen meg? Hva slags funksjoner har den for meg? Hva slags ulemper og konsekvenser opplever jeg at alkoholen har for meg og eller for de rundt meg? Hvor ofte drikker jeg alkohol, og hvor mange alkoholenheter drikker jeg i løpet av en uke, eller i løpet av en måned? Hva er viktig for meg fremover? Hvis du kommer frem til at du vil jobbe med å endre dine alkoholvaner, så kan det være lurt å reflektere rundt din alkoholbruk og lage en konkret plan. Hvorfor er det viktig for meg å endre mine alkoholvaner? Hva slags mål har jeg med hensyn til å endre alkoholbruk? Hvis målet ditt er å redusere alkoholmengden, vil det være nyttig å planlegge og konkretisere for deg selv hvor ofte du vil drikke alkohol i løpet av en uke eller i løpet av en måned. Hvis målet ditt er å redusere antall enheter, vil det være nyttig å planlegge og konkretisere for deg selv hvor mange enheter vil du drikke hver gang. Bestem deg for hva slags situasjoner du vil drikke alkohol, og hvorfor noen det er lurt å kutte ut. Lag gjerne en avtale med deg selv. Noen kommer også frem til at de må slutte helt for å få til det de ønsker. Det kan være nyttig å bli mer bevisst på situasjoner som trigger alkoholtrangen. Det kan være følelser du kjenner på som gjør at du får behov for å redusere ubehaget hos deg selv. For eksempel, hvis du kjenner på indre uro, tankekjør, det at du vil være sosial, krangel, ensomhetsfølelse, stress og andre ting.
Det å bli mer bevisst dette kan hjelpe deg til å redusere ubehaget på andre måter. Det fører oss videre til neste punkt. Finn deg andre strategier og avledninger som du kan bruke når du er i vanskelige situasjoner eller kjenner på ubehagelige følelser. Det kan for eksempel være snakke med noen, kontakt en nær venn som du er trygg på, avled deg selv med å gjøre noe praktisk, noe du liker å gjøre, vær fysisk aktiv, gå en tur, hent fram gamle hobbyer, lytt til god musikk. Bruk gjerne penn og papir også her, og lag de egen lista med mestringsstrategier. Husk at trangen etter alkohol og en drikkeimpuls ofte vil komme som en bølge. Gjerne sterk og intens med en gang, så vil den dabbe av og bli borte igjen, i hvert fall for en stund. Det at du blir mer bevisst dine alkoholvaner, lager konkrete planer, har gode rutiner og tydelig struktur, kan trygge og støtte deg på veien videre til å endre dine alkoholvaner. Det tar tid å endre vaner. Det vil være en bevisstgjøringsprosess. Jeg minner om at det er viktig å være konkret, gjøre opp status underveis, gi deg selv tid, ikke gi opp dersom det ikke gjenger som du hadde planlagt. Tenk gjennom hva kan du gjøre annerledes for å lykkes neste gang. Reis deg og gå videre. Der er stor helsegevinst i å gjøre små endringer. Jeg heier på deg og ønsker deg masse lykke til.